Blir du noen gang irritert over at Outlook ikke markerer meldinger som lest, så snart du klikker på dem i lesevinduet? Følg med og se hvordan du kan få Outlook til å markere dem som lest med en gang de åpnet. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Som standard vil ikke Outlook markere en melding som lest før du har åpnet en annen melding. Dette kan være veldig irriterende, for dersom du leser en melding og umiddelbart sletter meldingen, vises det som en ulest melding i slettede elementer. Så følg med og se hvordan du kan gjøre jobben i Outlook smidigere og enklere med dette lille trikset. Du kan begynne med å starte Outlook. Velg Fil øverst oppe på menyen til venstre. Og her litt lengre ned på valgmulighetene trykker du på Alternativer. Her skal du først velge e-post, og deretter leserute som du finner på høyre side. Kryss av for merk elementer som lest når de vises i leseruten. Nå kan du sette 0 slik at e-posten automatisk markeres som lest når du har klikket på den. Velg så OK på begge menyene for at endringen skal lagres. Så er du klar. Og som du nå kan se, blir meldingen automatisk markert som lest så fort du har valgt den med lesevisning på. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.